før vi avslutter, kan vi bare tone ned outro-musikken her litt grann? Jeg har glemt å si dette her, men vi har fått ettårsjubileum. Yeah. Right? Vi har gjort dette nå i over, over et år nå, kan jeg si. Yeah. Jeg har glemt å si tusen takk for at dere har giddet å følge med på oss i over et år. Hvis det er noen som har giddet å følge med et helt år, så burde du få en medalje for jeg det. Jeg kjenner folk som har gjort det. Jeg skjønner ikke det, men jeg gjør det. Ikke heller, men jeg skjønner. Fordi at jeg setter inn masse hardt arbeid for dette her, men jeg koser meg med å gjøre det. Jeg har stresset, ja. Det er ikke perfekt. Vi har gått gjennom noen vanskelige tider med å sette opp ting, eller bare få gjort ting, eller lagt ut i tid og sånne ting, for at alle skal på en måte få det med seg, eller mer skal få det med seg. Vi jobber fortsatt med saken, vi er veldig nytt med dette her. Vi har faktisk jobb og liv uten noe. Å ja, dette her er ikke fulltime-greie, men det har vært jævlig gøy å gjøre det som fulltime. Den siste tech-oppdateringen vår hjalp mye. Ja, veldig. Den gjør ting mye lettere. Så, men vi vil jo selvfølgelig gjøre dette her for at dere skal kunne kommer dere unna den ekte verden hvis dere sliter med jobb eller dere sliter med personlige ting, så vil dere skal sitte dere ned, om det er en anmeldelse eller en podcast, spesielt podcaster, vi vil gjerne at dere sitter dere ned og bare koser dere, og bare følge med på ting som, ja, vi kan ta opp ting som er litt seriøst, men det vi lager offensive jokes med det, det er litt av poenget med at dere skal på en måte få dere unna den ekte verden, at dere, det finnes ingenting som er sånn for fornærmende eller sånne ting, vi bør bare ha det gøy. Sånn? Vi er faktisk ikke rasister i virkeligheten. Men jeg vil gjerne bare si til dere tusen takk for at dere har giddet. For jeg spurte jo dere når vi var ute en dag. Ja, vi var på en bar. Jeg hadde en tale klart til deg, og du bare sånn, hey man, what the fuck. Han ropet oss inn i det. Jeg var ikke særlig full enda. Nei, jeg var ikke særlig full, men jeg var redd for at dere skulle være full. Ja, han var. Men nå er vi lykkelig, vi er gift par, og vi har to koner og en barn. Og jeg sier to koner, for du har ingen. Jeg har kanskje en Tinder-date. 14. februar 2020. Altså, jeg håper det. Du glemte vi har to koner, en mann, gutt og en baby. Yeah, go, go, bitches. Nei. Men, basically, hva er deres beste minne så langt? Gjennom hele året? Det er jo... Eller gjennom hele backlog-året, I guess. Swiggity swoogity, I'm coming for den booty! Åh, oh, ja, den var så gøy. Den jule... Man, do you need to place your booty? Bare paste den inn der. Ja. Vi må gjøre det oftere. Vi må gjøre det sånn. Ja, alt for gøy. Min var definitivt Camp Backlog. Noe vi snakket om å gjøre i nesten et år. Og det skjedde. Altså, faktisk fullført. Og det skjedde, ja. Og det var gøy. Jeg tror... Og vi kan gjenta det. For jeg har mer på programmet. Ja, jeg tror for meg... Det er veldig vanskelig å si en spesifikk ting, men jeg tror basically bare sånn, det å sette opp ting, det å bestille, når jeg så at den nye mikrofonen kom inn, det å se at vi setter opp lyssettinger og sånt, altså de nye tingene vi gjorde, det som viser at vi utvikler oss her, det er det som har på en måte gitt meg et veldig stort minne generelt. Se at vi har faktisk fått subscribers for dette her er veldig fucking rart for meg. Insert veldig... screenshot av den første episoden. Vi har kommet oss forbi det eller der, ass. Altså, insert... Hey guys, egentlig... Insert lydklipp på den første episoden. Teknisk sett, når dere cringer på det, dere cringer på hardt arbeid. Ja. Men egentlig så var det ikke så hardt. Så. På første episode cringer vi på at vi ikke hadde en mikrofon med og brukte en telefon til. Ja, jeg glemte den. Og jeg glemmer fortsatt ting. Vi glemte stativ, så... Jeg glemmer fortsatt ting, men jeg setter veldig stor pris på at vi har gått gjennom et helt år med bare tull, egentlig. Men gøy tull. Det koster oss veldig mye. Vi kommer til å fortsette med streaming, vi kommer til å fortsette med vanlige podcaster, vi kommer til å gjøre nye ting. Vi gjør jo veien til, vi kommer fortsatt å gjøre veien til med andre ting også. Pluss at vi kommer sikkert til å... Hør, jeg har sagt det som en joke, men jeg har veldig lyst til å gjøre sånn movie commentary track. Og vi bare sitter oss ned... Vi drikker oss og bare har det gøy og ser en film som bare er dårlig, men vi kan kose oss med. Yeah. Sånn The Room, Tinder-miniserien, altså sånne ting. High School Musical. Samurai Cop. Jeg så den en gang, den var jævlig vanskelig å gå gjennom. Ja, men jeg så The Room forrige uke, jeg vil ikke se den igjen på minst et år. Problemet er jo ikke. Fine, vi kan lære den på listen. Godzilla fra 1998. Jeg er med! Ja! The Mummy. Hell yeah. Ja. Selvfølgelig, det er masse ting vi kan gjøre. Det er det nærmeste jeg har lyst til å gjøre noe som er nytt nå, da. Og så kan jeg også si at neste gamingcast som jeg kommer til å ha, den kommer til å være live. Ok, sweet. Ja. Den skal være livestreamers på Twitch, og selvfølgelig kommer vi til å spille inn og legge ut på YouTube senere. Ja. Men der håper jeg i hvert fall at de som har lyst til å se på det live, kommer til å se på det live. Ja. Vi annonserer da tidspunkt godt i forveien, og kommer til å prøve å være mindre enn et kvarter forsinket med hvor tiden går opp. Pluss at en ting er jo at jeg har sett utviklingen deres, bokstavt her fra kamera, fra episode 1 til nå. Det har vært mye bedre.
Altså, jeg husker dere var veldig nervøse i episoden. Jeg kunne se det på dere. Jeg var bare sånn, guys, come on, man. Men jeg innså bare sånn, jeg har gjort dette i 12 år, men det har ingen andre gjort i 12 år. Jeg var bare sånn, what the fuck? Du er vant til hva foran kan. Jeg er vant til det. Du er skuespiller også. Men, ja, så jeg er veldig vant til det. Jeg har vært konferansier på to store arrangementer nå de siste månedene. Ja. Jeg hadde ikke sagt ja til det hvis jeg ikke hadde gjort dette først. Ja, så, men det, å se, det å tvinge dere til å gjøre dette her, er jo bare, jeg ser utvikling. Dere er veldig komfortabel med å gjøre dette. Ja. Så, jeg kan være ikke det lenger. Det jeg prøver å si er at jeg er stolt av dere. Jo, takk. Vi er stolte av deg og for at du gjør alt arbeidet. Åh, det starter. Ingen sier det nok. Det er faktisk han som gjør. Det er han som gjør. Det er basically han som gjør absolutt alt sammen. Selv om du sier at du skal gjøre noe, så gjør jeg det. Utenom det, det er stort sett alt. BOM! Jeg på å grine, jeg var sånn, stopp. Her var vi på sånn semi-sentimental note. Jeg må høre sånn her.